halvannet år inn I pandemien, så krangler eksperter fortsatt om koronavirusets mystiske opprinnelse. Og en internasjonal gruppe forskere står nå frem og sier at vi nødt til å se nærmere på muligheten for at viruset kan ha lekket fra et kinesisk laboratorium. Det har hele tiden vært litt uklare omstendigheter rundt pandemiens start I Kina. Vi husker hvordan kinesiske myndigheter og WHO I starten sa at dette her ikke var noe å bekymre seg for, mens lokalbefolkningen I området la ut innlegg på sosiale medier om at kropper ble båret ut av husene I Wuhan, og at politiet boltet dører til leiligheter. Enkelte forskere pekte tidlig på at piggproteinet til koronaviruset var overraskende godt tilpasset reseptorer I menneskeceller, noe som uvanlig for et virus som nylig har kommet fra dyreverden. Dette førte til spekulasjoner om at viruset kanskje allerede hadde vært forsket på, og kanskje også blitt utviklet I cellekulturer fra mennesker. Kan det hende at viruset egentlig eksisterte I et laboratorium for forskning, og at det ved et uhell lekket ut til befolkningen I Kina? I mars 2021 fullførte et team fra WHO en månedslang etterforskning I Wuhan, og konkluderte med at viruset mest sannsynlig hoppet fra flaggemus til mennesker via en mellomliggende dyrevert, kanskje på en gård I Kina. WHOs etterforskere, som ble assistert av kinesiske eksperter, mente at en lekkasje fra et laboratorium var ekstremt usannsynlig. Imidlertid hadde WHO ikke tilgang til fullstendig informasjon. Ifølge organisasjonens generaldirektør, Tedros Ghebreyesus, hadde ekspertene vanskeligheter med å få tilgang til covid-19-infeksjonsdata og pasientblodprøver fra I og rundt Wuhan. Dette delvis grunnen til at 18 eksperter fra USA, Storbritannia, Kanada og Schweiz sier at de ikke overbevist om WHO-rapportens funn. Teoriene om utilsiktet lekkasje fra et laboratorium og naturlig overføring fra dyr begge mulige, skrev ekspertene I et brev nylig publisert I tidsskriftet Science. Brevet sier at de to opprinnelsesteoriene, altså overføring fra et dyr og en laboratorielekkasje, ikke ble vurdert på en balansert måte under WHOs undersøkelse. Ekspertene påpeker at I WHOs rapport det bare 4 av de 313 sidene som diskuterer mulig bevis på en laboratorieulykke. David Relman, en immunolog fra Stanford University School of Medicine og en av brevets medforfattere, sier at lekkasjehypotesen har blitt avvist litt for raskt, og spesielt av WHO uten nøye vurdering. Han bekymret for at mange, inkludert forskere, har landet på nokså bastante meninger uten å ha tilstrekkelig bevis. La oss se litt nærmere på lekkasjeteorien. Spørsmål om dette kretser ofte rundt Wuhan Institute of Virology, et laboratorium på høyt nivå for biosikkerhet, der forskere I lang tid har studert ulike virus, også ulike koronavirus, før pandemien. WHO-rapporten viste at instituttet flyttet til et nytt sted I begynnelsen av desember 2019, altså like før pandemien. Det nye anlegget ligger noen kilometer fra Hunans fiskemarked, hvor helsemyndighetene rapporterte om en tidlig opphopning av covid-19-tilfeller I desember 2019. Den geografiske nærheten mellom de to stedene har ført til spekulasjoner om en mulig kobling mellom dem. I likhet med Relmans gruppe har WHO-ledere sagt at ideen om lab-lekkasje ikke kan utelukkes fullt ut. Tedros sa I mars at en laboratorielekkasje fortsatt var en aktuell teori, da WHO-ekspertene bare brukte team på hvert biosikkerhetslaboratorium I Wuhan. Det ikke nok tid til å gå gjennom dokumenter, databaser eller fryselagre I laboratoriet. Derfor mener Tedros at undersøkelsene ikke var grundige og omfattende nok, og at ytterligere etterforskning fra WHO-spesialister nødvendig. Peter Ben Embarek, en WHO-forsker som spesialiserer seg på dyresykdom, sa også på en pressekonferanse I mars at han og hans medetterforskere ikke gjorde full undersøkelse eller revisjon av noe laboratorium, heller ikke virusinstituttet I Wuhan. Embarek understreket også at muligheten for en laboratorielekkasje ikke fikk samme med grundige oppmerksomhet og vurdering som andre hypoteser. Etter at rapporten ble utgitt I mars, ba USA, EU og andre land om en uavhengig undersøkelse av koronavirusets opprinnelse, en som ville være fri for forstyrrelser og unødvendig innflytelse. Mange vitenskapsfolk og politiske ledere mener at WHO-teamet ikke fikk tilstrekkelig informasjon om hvor mange koronavirusliknende infeksjoner som ble rapportert I Kina før pandemien startet. For ting tyder på at viruset sirkulerte I landet måneder før myndighetene I Wuhan rapporterte de første tilfellene til WHO. En skikkelig etterforskning, ifølge forfatterne av brevet til Science, vil kreve at folkehelseinstitutter og forskningslaboratorier I Kina gjør sine dokumenter offentlig tilgjengelige. Og en ny fremtidig etterforskning I Wuhan bør styres på en ansvarlig måte for å minimere virkningen av interessekonflikter. Men selv om vi ikke vet sikkert, så det også gode holdepunkter for at viruset ikke kom fra et laboratorium. For det første fant WHO-teamet ingen bevis for at prøver av det nye koronaviruset hadde blitt lagret på Wuhan Institutt
Institute of Virology før desember 2019. De fant heller ingen dokumenter som indikerer at virus som ligner på det nye koronaviruset ble oppbevart i et kinesisk laboratorium før den måneden. Det var heller ingen virus som, hvis kombinert, kunne ha produsert det nye koronaviruset. I tillegg rapporterte ingen ansatte i Wuhan-laboratorier som jobbet med koronavirus om noen symptomer på luftveissykdommer i løpet av ukene og månedene før desember 2019. Blodprøver fra personalet i løpet av den tiden som tas rutinemessig fra biosikkerhetslaboratoriet for å overvåke helsen deres, testet alle negativt for koronavirusantistoffer. Dessuten finnes det massevis av dokumentasjon på likheter mellom det nye koronaviruset og koronavirus i tidligere flaggermuspopulasjoner. En studie i mai 2020 viste for eksempel at det nye koronaviruset delte 97% av sin genetiske kode med et koronavirus kalt RMYN02, som ble funnet hos flaggermus i Kinas Yunnan-provins mellom mai og oktober 2019. Og hopp på tvers av arter fra flaggermuspopulasjoner har også tidligere ført til utbrudd, for eksempel Ebola, SARS og Nipah-viruset. Dessuten mangler koronaviruset genetiske trekk som viser at det bevisst er konstruert. Så hvor kommer koronaviruset egentlig fra? Det er det ikke lett å svare på. Her er det mange ulike interesser og hensyn som påvirker hvilken informasjon vi får. Både helsemessige, vitenskapelige, økonomiske og strategiske. Kina er en voksende økonomisk makt, noe USA kanskje ikke setter så stor pris på. Og det er mange som kan tjene på å svekke Kinas omdømme og integritet. Kina på den andre siden kan ha interesse av å dekke over feil og tabber i håndteringen av pandemien, og dermed holde tilbake informasjon. Den voksende anti-Kina-holdningen i USA, ikke minst Trumps retorikk, kan ha bidratt til at berettiget kritikk av kinesiske myndigheter har blitt holdt tilbake av frykt for å fremstå som kinofobisk. På den andre side så må vi huske at i starten av pandemien så var det nettopp kinesiske leger og forskere som publiserte og delte omfattende dokumentasjon med resten av verden for å bekjempe pandemien på en best mulig måte. I ryggraden i den vitenskapelige metoden er tillit og ærlighet. Forskere stoler på det andre forskere sier og forteller. Og for å bevare denne tilliten må vi fortsatt jobbe for full åpenhet om fakta rundt pandemien og viruset. Det var dagens episode. Håper du satte pris på denne oppsummeringen, så får vi håpe at den fulle sannheten kommer frem i nær fremtid.